Det ser jo unektelig utrolig lekkert ut. Spillet til Mikael Kiesling og Wolfgang Kramer, som ble nominert til spillet Ciaris i 2011, Azara. Et spill hvor man da skal bygge tårn. Det spillet med de 1000 tårn er jo en slags undertitel på spillet, hvor spillerne er da byggmestere, som skal rundt på brettet her kjøpe forskjellige bygningsdeler. Her er en type bygningsdel. Her er en annen. Dette er jo da toppen av de respektive tårnene. Her er enda en. Her har jeg ikke lagt ut så mange enda. Og her er vi da den fjerde typen bygningsdel, som er da fundamentene, eller bånden på disse tårnene. Tårnene, som man ser, har da en del farger. Det er grønn, brun, rød og hvit, og i tillegg svart. Og det er forskjellige priser på disse tårndelene. Det vil man kunne se på disse spillerhjelpene som man har da på siden her. Og ser du på siden her. Hvite tårndeler koster 8, svarte koster 6, de røde koster 5, og helt ned til 3 da for brun. Så i hver runde så kjøper man altså et antall tårndeler i hver av de 4 rundene. Det er ikke mer enn 4 runder dette spillet, og et spill kan da være bare en halvannen times tid. På kompleksitetsskalaen fra 1 til 10, hvor Ticket to Ride ligger på rundt 5, så vil jeg plassere Azara på hakket over, opp mot 6. Det er ikke vanskeligere enn det. For å få kjøpt disse tårndelene, så bruker man kort. I hver runde så får man utdelt et antall kort. Med 4 spillere så får man 7 kort per runde. Og de kortene kan man da legge på et felt ved disse tårndelene. Når man har lagt ned et kort, så får man kjøpe en tårndel til den angitte prisen som jeg har nevnt. Som man ser så ligger det kort i alle feltene her, som jeg har lagt ut for å vise hvordan en runde forløper. Og som man også ser, så har kortene forskjellig farge. Det er litt mye gjensyn akkurat der, så da går jeg litt lenger bort. Her ser man at det ligger et lilla kort ute. Hvis andre spillere skulle ønske å gå dit, så er da fargen allerede den her definert. Altså, man må følge farge i Azara. Hvis noen har lagt ut et lilla kort i det området her, i runde 1, så må alle som legger seg her ha lilla kort. Her er da noen angitt blå, altså det er alltid første spiller som går et sted som angir farge. Her er det da grønn, det kunne forstått også vært blå her. Men i stedet så har det da blitt lilla her i midtfeltet. Som man ser så er det da 4 felter som er relativt like hverandre, 4 felter hvor man da kjøper byggedeler. Det er feltet i midten her. Når man setter seg her så får man sette sammen byggedelene til tårn, avhengig da av pris. Hvis man legger seg på ene feltet, så betaler man 1 gullmynt, og så får man legge på 1 tårndel. Så man legger seg på 7 feltet, så betaler man 7 gullmynter, og så får man da bygge sammen 7 tårndeler. Hvorfor skal man bygge tårn? Jo, det er tårn som gir poeng. Går vi tilbake til den spillerhjelpen man ser. På slutten av spillet så vil det nemlig være sånn at i slutten av runde 4, det ser man da øverst på den blå rundingen der, at den scoringen vil foregå i slutten av runde 4, så ser man at den som har høyest brunt tårn lengst til venstre får 4, den som har nest høyest brunt tårn får 2. Den som da er mest verdt er da de hvite tårnene, som gir 12 og 6 enholdsvis. Litt lenger bort der så ser vi den som har høyest tårn totalt får 8. Det vil jo da være sånn at et tårn skårer jo da, kan jo score i 2 kategorier. Det høyeste brune tårnet vil kanskje ofte også være det høyeste tårnet totalt, fordi brune tårndeler er jo de billigste, det er det enkleste å bygge det høyest. I tillegg nederst her så ser man at den som har flest tårn vil få 12, og den som har nest flest tårn vil få 2. I tillegg så vil det være sånn at i slutten av hver runde, det ser vi på den andre delen siden av spillerhjelpen, på slutten av både runde 1, 2, 3 og 4, så vil spilleren score poeng ut fra antall tårn og antall forgylte tårndeler, ser man lengst til høyre der. I tillegg så får man 1 poeng hvis man har startspillerbrikken, som man ser lengst til venstre. Så tilbake til spillerområdet til min spiller, så har han da fått lagd 1 tårn. Det tårnet består av 4 deler. Altså måtte jeg ha stelt meg på felt 4 her for å få bygge de 4 delene. I tillegg til å da kjøpe disse svarte tårndelene tidligere. I slutten av runde 1 så vil dette tårnet da gi meg 1 poeng, fordi det er et tårn som er komplett. Og 1 poeng til, fordi det har en forgylte del, nemlig den månesigden der. Utover i spillet så vil man da bygge totalt, i hvert fall 3 tårn, kanskje opp mot 6-7 tårn.
Penger kan man også få. Det trenger man jo til å kjøpe disse tårndelene. Man får jo 20 asari, er det vel kalles, i hver runde. I tillegg så kan man da få penger hvis man går hit. Her må man selvfølgelig farge. Så har man et annet spesialfelt, hvor man da kan bestikke. Man betaler 3 for å få lov å se gjennom en hvilken som helst tårndelbunke, og kjøpe den tårndelbrikken for den summen som da angis av farge. Og den andre mannen som kommer til det feltet vil da måtte betale 5, og da er det ikke plass til flere denne runden. Men det kan man da forsøke seg på neste runde også. I tillegg så vil man kunne gå hit for å få startspillerbrikken. Det er jo alltid en fordel i alle spill å være først, og hvis ingen går hit, så vil startspilleren fortsette å være startspilleren gjennom hele spillet. Og det sier seg selv at det lar man ikke startspilleren få lov til. Det er i grunn hele spillet. Så på slutten så er det da bare et poeng å finne ut hva skal man satse på, hva skal man droppe og være med på i konkurransen av. Men det fungerer definitivt bedre med 4 enn med 2. Jeg prøvde med begge deler, og med 2 så ble det litt det ble mer som et opplæringsspill. Det var ikke så interessant, men med 4 så er det atskillig mer interessant, for da kan man jo raskt dytte andre spillere ned til første, andre, tredje og fjerde plass. Og man får store forskjeller på en tårndel fra eller til, for å si det sånn, med mange spillere. Så det anbefales altså med 3 eller 4.